Du är så bra!
Sebastian Kalenchuk. Och in kommer nummer 21, Joshua Pakule. Yeah.
mer och sånt på eller vad? Thank you.
Y en el video.
Jeg har mistet teipen, tror jeg. Hvem? Thank you.
Nei, og når vi kommer hjem, så har vi ikke Signe. Ja, men jeg har den liksom ikke spilt ordentlig fotball på 3 dager. Jo! Nei! Yeah.
Vi vägar.